Øving 4, oppgave 1, skal jeg vise dere hvordan vi kan bruke dataprogram, for eksempel Excel, i tillegg til kalkulator. Og det dreier seg om tufte IL-oppgaver og antall mål de skårer, og her har vi sannsynlighetsfordelingen til antall mål som tufte IL skårer. Det er, ser vi her, antall mål, og her sannsynlighetsfordelingen. Og i det, og på Himolde X og på Frontier, så ligger her Excel-arket, så vi bare kan ta opp, og det ser sånn ut. Og da ser vi her at det er overskrifter, og det jeg har gjort for dere, det er å legge inn sannsynlighetsfordelingen. Jeg har her bare lagt inn XI gange P av XI, og satt den verdien der nå, altså verdien gange tyngden. Og hvis vi ser på formelen, så ser vi at det er bare den blå gange den grønne, og tilsvarende her. Det er bare en blå gange den grønne. Og hvis vi da skal regne ut forventninger, så betyr det at det eneste vi trenger å gjøre er å summere disse. Og da kan vi skrive her, er lik sum. Og da er det viktig å ha parenteser på begge to, og ha markøren inne i mellom parentesene. Og når du har markøren mellom parentesene, så kan vi da merke av det området vi ønsker, som er bare en summen her. Og så trykker vi på Enter, og da får vi forventningen 2,6. Så på denne måten kan vi bruke Excel til å regne ut forventning og en del andre størrelser. Fordi at forventning, ser vi, i oppgave A, er forventet antall mål. Det er e av x er lik per definisjon i er lik 1 til n av xi gange p av x lik xi. Det er jo, når vi skriver ut det her, så er det x0 gange p av x0 pluss x1 pluss p av x1 pluss x2 gange p av x2 pluss og så videre. Og det jeg har gjort, jeg har gjort dette her i Excel, jeg har tatt verdien 0 mål, som blir 0 gange 0,10, tror jeg det var, pluss 1 mål gange, hva var sannsynlighet for å score 1 mål? 25, ja. 0,25, og sannsynlighet for å score 0 mål, hva det var? Det var 0,10, ja. Og så videre. Så det jeg har gjort her, jeg har tatt x0 gange p0, som er her. Det er tatt og ganger med hverandre her nå, og det blir jo 0 gange 0,1 er jo selvfølgelig 0. Det her er jo 1 gange 0,25, som er selvfølgelig 25. 2 gange 0,2 er jo det her. Så da, eneste vi trenger å gjøre da, er jo bare å summere den rekka her, på denne måten. Så skal vi i oppgave B finne, hvis du husker oppgaven rett, så var det å finne variansen i oppgave B. Så skal vi finne variansen. Det var i oppgave B. Og så finne hvor stor varians det er i antall skårte mål som Tufte IL har. Da kan vi gjøre det på to måter. Var av x. Vi kan enten gjøre det på metode 1. Da kan vi enten bare bruke at variansen til x er per definisjon det her. Xi minus e av x i andre ganger p av x lik xi. Det er metode 1. Det kan vi gjerne gjøre. Det er ikke noe problem. Eller metode 2. Så kan vi bruke varianseteoremet som sier følgende. Bare finne det så vi har det foran oss.
Dere skal få slippe å slå opp på side 133 I kompendiet. Men der sier varianseteoremet, som alltid gjelder, at variasjon til x det samme som e av x I andre, minus e av x I andre. Så om vi gjør det på den måten, eller den måten, valgfritt. Men la oss si at vi bruker den metoden her, da, for det at vi har jo allerede e av x. For den her, når vi setter inn her, så får vi 2,6. Og det her, det betyr bare at Tufte IL forventet antall mål som Tufte IL skårer, 2,6 mål. Det forventet antall. Og hvis dere skal finne tilhørende varians, eller tilhørende usikkerhet, så kan vi enten bruke definisjonen, eller en setning. Men grunnen til at vi kanskje kan bruke denne, at vi kjenner jo den her, for den jo bare 2,6. Slik at den eneste vi mangler, denne. Men for å regne ut denne, det kan vi jo gjøre for eksempel la I Excel, og da har jeg regnet ut av den her, nemlig, jeg har regnet ut her x I andre, gange tyngden. For det jo den jeg trenger her nå. Og når jeg regner ut den, så må jeg regne ut hele summen. Så det jeg da trenger, det jo bare summere dette her. Og la oss gjøre det her nå, og skrive det lik sum, og så må jeg ha parentes, og så må jeg la markøren stå inne her, og så må jeg markere det jeg vil summere. Jo, jeg vil summere disse her. Og så trykker jeg på enter. Så den her, den blir da 10,3. Og da kan jeg bare ta 10,3 minus 2,6 I andre. Og da kan jeg også få Excel til å hjelpe meg med det. Da tar jeg bare alik den cella minus den cella der opphøyd I andre. Slik at opphøyd I andre skrives hatt 2. Og så trykker jeg bare på enter. 3,54. Med andre ord, Excel veldig bra å bruke I tillegg til kalkulator. For kalkulatoren, den litt liten og liten skjerm, særlig når det blir mange tall. Og når det blir mange tall og store tabeller, så blir Excel desto bedre. Så nå kan vi gjerne trene oss på å gjøre begge deler for å sjekke at det kalkulisarbeidet vi gjør faktisk stemmer. Så vi kan gjerne bruke begge deler I en del av oppgavene I øving 4. Og når tabellen blir veldig stor, så det egentlig bare Excel eller andre dataprogram som brukende, for det at vi kan ikke holde på å ha alt for store, eller alt for mange tall I en kalkis. Det kalkisen for liten til, og ikke hensiktsmessig å bruke. Displayet rett og slett for lite. Så bruk det her I øvinga, og hvis vi ser på den her, så ser vi at det øving 1, og oppgave 1, oppgave 3 har gjort det her, oppgave 5 har gjort dette her. Slik at dere kan bruke det Excel-arket her på oppgave 1, 3 og 5 I tillegg til kalkisen.